dag så har vi vært med Porsche-senteret som vi står utenfor her, sin avdeling i Strandgaten. Har vi vært med HTV Racing og alle samarbeidspartnerne. Vi var på en kjempetur til Nautnes, visst litt der, og kjørt ja, de fleste modeller på Porsche. Det har vært et eventyr. Nautnes Fiskevær med HTB Racing. Vi har vært to puljer ute nå og kjørt. Ove han tar imot oss med baguetter og is og sjokolade og kaffe og rus. Helt fantastisk. Nei, jeg synes den nye elektrisk, jeg er en elektrisk mann sånn sett, men jeg synes den var enormt kjøringskap på dette karen, så alle Porsche-modeller var helt rå. Så vi også var jeg så heldig for å prøve en Carrera Turbo S, og det var jo, ja, det var råst. Så det har vært en kanondag, og gjort et super jobb hvor Porsche-senteret har fått stille alle de ville, og ikke minst alle for HTB Racing som er med. Det var ja, som vanlig en veldig fin gjeng.